Vil noen ha en tusenlapp? Og så krøller man den sammen. Og så vil du ha den fremdeles? Ja, det vil du. Og det er den metaforen der, den har jeg tatt med meg, og nå gleder jeg meg til å høre hva du har å by på. Mine damer og herrer, ta vel imot, her kommer Trond! Jo! Veldig bra! Og der kommer musikken igjen. Hvordan går det? Det er veldig bra. Jeg tror jeg kan gjøre sånn også. Der, ja. Flott. Ja. Jeg kan si at dette er veldig naturlig for meg, dere som er hjemme, fordi at vi er to brødre. Det er meg som eldste mann, og så har jeg en lillebror som 14 måneder yngre, han heter Bård. Så dette er en samtale med Trond og Bård. Ja, men det er veldig bra. Ja. Og det er... Så det er brother from another mother, yes. Det er det vi sitter og sier. Ja, det er veldig... Hello! Jo, men da vet vi hva vi skal gjøre etterpå. Yep. Yes. Trond, fortell, hva er viktig for deg for tiden? For meg er det veldig viktig. Altså, jeg har en unik interesse for enkeltindivider. Jeg sier det sånn at det fødes ikke medarbeidere og kolleger på norske sykehus, det fødes mennesker. Mm. Og Nelson Mandela har sagt at det som gjelder i livet, det er hvilken betydning forskjell vi gjør i andres liv. Og det er noe som jeg liksom ligger tett for meg. Så har jeg jo, det er jo snart 34 år siden jeg var ferdig klinisk psykolog. Og jeg lærte tidlig på 1980-tallet at det var to måter å lære på. Det var prøving og feiling, og så var det rollemodeller. Mm. Og i 2019 så er vi har fått et så prestasjonsorientert selvbilde at det foregår nesten ikke prøving og feiling i edru tilstand, litt i fylla i helgene. Og da blir dette å være en rollemodell, det blir viktigere og viktigere, sånn at det å stå frem og være et godt menneske og møte folk på en veldig ordentlig måte, det er utrolig betydningsfullt for meg. Ja, for dette synes jeg er en fin overgang til hovedspørsmålet her på Positiv I, som handler jo da om hvordan du skal få andre mennesker engasjert, og jeg antar da for deg så handler dette om rollemodeller, kan du utdype litt? Ja, jeg kan si det. Altså det å få andre mennesker engasjert, det handler faktisk om at de blir kjent med seg selv, fordi at de må ha et engasjement for seg selv. Det som jeg ser i dag, jeg jobber en god del med generasjon prestasjon, og det som kjennetegner generasjon prestasjon, er at de har mye mer fokus, har mye mer kunnskap om hva de gjør, enn hvem de er. Samtidig som du kommer ut i en bedrift og en organisasjon, så vet vi at det vi konkurrerer om, det er ikke produktene. For da konkurrentene våre og tilsvarende produkter, så vi konkurrerer om produkter rundt produkter. Altså det er folk i en organisasjon som egentlig konkurranseparametere. Og da er det klart at da må vi få opp engasjementet gjennom å snakke sammen, hjelpe hverandre til å bli kjent med seg selv. Altså i Norge er vi gode på medfølelse, men vi er nesten drita dårlig på selvmedfølelse. For dette synes jeg er spennende, for det er jo veldig mange, altså jeg må ærlig innrømme, det er en pett sånn grei for meg, det er når jeg kjører bil innom morgenen, så er det sånn radioreklamene sier at nå er det 3 for 2, det er Funky Friday, det er Black Monday, det er gudene vet hva det er. Ja. Og kjøp, kjøp, kjøp. Og jeg sier, er det eneste man kan skille seg på. Ja, sant. Og det synes jeg er spennende å se for deg. Altså, du har en leder som driver med en bedrift, og til en viss grad så er produktene homogene med hva konkurrentene leverer. Hva vil du si til vedkommende? Jeg vil si til vedkommende at det er liksom det er mennesket som er den store konkurransefaktoren. Jeg ser det sånn at kompetanse er en tredelssak. Ja. Det er at den enkelte har sin fagkunnskap. Og det kan være forskjellige typer fagkunnskap, alt av hva som rolle man har oppgave. Ja. Men så, nå er jeg psykolog, forfatter, motivator, foredragsholder, så jeg har en fagkunnskap. Men jeg må gjøre det på min måte, jeg må altså vite like mye om mine personlige egenskaper. Så oppå fagkunnskapen så må jeg vite like mye om produktet Trond, som jeg vet om det faglige jeg skal snakke om. Og den tredje faktoren er at jeg må være motivert. Altså jeg må ha lyst til å gjøre en forskjell, jeg har lyst til å gjøre en god prestasjon. Ja. Og derfor er det liksom vi må se mennesker, altså vi må bekrefte som mennesker før vi begynner å blomstre som medarbeidere. Dette er veldig spennende. Og jeg tenker igjen altså litt tilbake til de lederne som sitter og ser på dette her og tenker at ok, men hva kan jeg gjøre? Hvordan skal jeg liksom, for jeg kjenner at jeg har et team, vi er godt motivert, det er en grei, ting funker, men jeg savner den der ekstra liksom konkurransefortrinnet da, eller kulturen? Ja, ja. Altså, jeg driver jo mye coaching, og det er jo egentlig det vi må gjøre her. Og det handler om det 4 ting. Det er en har allerede sagt, sånn, at hvis jeg skal få et menneske til å slå seg ut i full blomst, så må punkt 1, jeg må si til vedkommende at det er bare en rolle som er ledig for deg, og det er å være deg selv. Ja. Så alle må være seg selv i utgangspunktet. Ja. Så er det andre at vi er nødt til å gi oss selv støtte.
Altså, vi skal gi hverandre støtte også, men hvis vi bare får støtte av hverandre, så blir vi avhengige av hverandre. Vi skal bli selvstendige, og så skal omgivelsene, de skal egentlig gi dessert, men hovedretten skaper vi selv. Så må vi selvfølgelig motivere oss selv. Altså, det bygger opp argumenter for at å gjøre en god jobb, det å påvirke det, gi det ros og anerkjennelse, det er viktig nok. Og det tredje er faktisk, det går det litt på trynet, så må vi kunne trøste oss selv. Og jeg ser at veldig mange mennesker i 2019, de vet ikke hvem de er. De er ikke så gode å gi seg selv støtte. De er ikke så gode å motivere seg selv. Og de er ikke så gode å trøste seg selv. Derfor må vi liksom jobbe med disse tingene. For der ligger engasjementet. Altså sterk sammen, unik alene. Jeg lar den henge litt, ja. Fordi, og det jeg virkelig tok tak i det du sa her, altså, handler om, som du sier, den der å trøste seg selv, fordi det er jo, som du sier, generasjonsprestasjon, altså folk virkelig må levere, og det er klart at hvis du da går på snøra, så må du vekke der. Ja, og du må jo tro på det selv. Du må legge det tilbake igjen. Ja. Og så er det en ting som er utrolig viktig. Ja. Og når jeg sa at vi har et samfunn, altså, når jeg vokste opp på 1970-tallet, på Lita bygd 2 mil nord for Bergen, så var de som var avhengige, de var avhengige av tobakk og alkohol. Det er det fortsatt folk som er avhengige av. Men den nye, moderne avhengigheten er avhengighet av mestring. Det betyr at folk er livende redde for å gjøre noe utenfor komfortzonen. Men så jeg kan si at det skjer ikke en dritt innenfor komfortzonen. Altså, vi må utvikle oss, vi må tørre å gå utenfor, vi tørre. Men det som ligger i dette prestasjonsorientet selvbildesamfunnet, det er at vi må slutte å ta ting personlig. Altså, vi må frede egenverdien vår. Vi må tilbake igjen til tusenlappen. Det er en tusenlapp uansett. Han er krøllet, han er våt, han er skitten, men han har den samme verdien. Så vi må ikke tulle med egenverdien. Vi må bestemme oss for at selvbildet vårt er vår Mona Lisa. Og vaktholdet må være like sterk som det nede i Paris over den ekte Mona Lisa. Tøft. Trond, jeg tror det er dine siste. Tusen hjertelig takk for god innsikt. Trond, min damer og herrer, Trond Kaukeland. Takk skal du ha.